Hei hei, og vi kommer tilbake til en ny vlogg her på kanalen min. Akkurat nå så sitter jeg bare og sminker meg. Jeg tenkte å ha en vlogg i dag. Rett og slett bare fordi jeg fikk lyst, og fordi vi skal noe gøy i dag. Vi skal nemlig på IKEA i dag. Det er forresten lørdag den 14. november. Nå som jeg sitter og sminker meg, så tenkte jeg at jeg kunne nevne en ting. Det er at jeg har begynt å farge brynene mine lilla. Eller farge, sminke de lilla. For nå har jeg KVD Vegan Beauty som sagt kommet til Norge, og de har jo brow pomades i litt sånne crazy farger. Så jeg kjøpte en i lilla, og jeg syntes den var skikkelig, skikkelig fin. Så jeg begynte å like å ha lilla bryn. For det matcher håret mitt, så why not? Dette er jo da en brow pomade i fargen Roxy Purple, hvis noen skulle lure. Og den kjøpte jeg da på Fredrik og Louisa. De har den ikke i butikk da. Ikke her jeg bor i hvert fall, så jeg måtte bestille den på nettet, men det gjør ikke noe, så ja. Det er bare litt tips hvis dere vil ha litt sånn crazy farger på bryna, så har de noen veldig fine brow pomades i masse forskjellige farger. De har liksom blå, gul, hvit, ja, alt holdt på å si. Det eneste er at jeg er egentlig ikke så veldig glad i brow pomades, jeg liker heller sånn, jeg liker mye bedre å gjøre bryna mine med sånn brynspenn. Men de hadde ikke i sånne crazy farger, så jeg håper KVD Vegan Beauty kommer ut med sånne her i crazy farger. For det hadde vært fint. Vi skal reise. Vi skal ikke reise helt enda, men ja. Så da får du bare henge med i dag. Da har vi endelig kommet oss av gårde. Det tok litt tid, men nå har vi kommet oss av gårde. Vi måtte bare vente til oppvaskmaskinen vår var ferdig. Men sånn her ble forresten sminka mi i dag. Jeg har begynt å like lilla bryn skikkelig godt, så nå skal vi bare en liten tur innom kremmertorget, for jeg skal levere noe på bruktbutikken. Og så skal Thomas innom en bokhandel, og så skal vi til IKEA. Vi skal forresten hente noe munnbind også, som mamma har sydd til oss. Jeg er ikke noe fan av de engangsmunnbindene, jeg synes ikke de er noe behagelig å ha på seg. Og da liker jeg best å bruke tøymunnbind, jeg synes det er mye mer behagelig. Og disse er jo på en måte, hva skal jeg si, det er sånne tre lags. Så de er liksom godkjente forbruk. Oi, nå ble det mørkt. Ja. Så da var det bare en liten update på det. Vi har i hvert fall kommet oss av gårde. Jeg vet ikke om dere hører så veldig godt hva jeg sier nå. Men nå skal vi inn på IKEA, og vi har fått på oss munnbind. Jeg har forresten plukket ut det stoffet her selv. Og det er da stoff med isbjørner. Så ja, tenkte det var greit å bruke munnbind når vi skal inn på IKEA. For det er jo ikke sånn super lett å holde avstand. Det blir mye rødt til jul. Favorittavdelingen min, duftlys. Her har det gått mye penger. Nå går vi en sånn bakvei her, for å kunne holde mest mulig avstand. Det er så søt da. Da har vi kommet oss tilbake i bilen, og vi er overrasket over hvor mange som ikke bruker munnbind. Ja, en ting jeg forresten bare må vise dere. Jeg tok av meg munnbindet nå. Her kan man se at jeg har brukt munnbind. For det er litt sminke. Det er sånn kan man se hvem som har brukt det munnbindet her. Nå skal vi i hvert fall hjemme. Nå er vi bare på Max en liten tur. For jeg er sulten, og det er Thomas også. Jeg er så sulten. Så det skal bli veldig godt med mat nå. Så kan jeg vise dere hva vi kjøpte når vi kommer hjem igjen. Det er litt vanskelig å filme så veldig mye inne på IKEA. For jeg følte jeg fikk noen litt sånn rare blikk når jeg filmet. Og da tenkte jeg, ja, da får vi filme minst mulig. Ja, sminken min har forsvunnet litt, men det går bra. Jeg skal bare et hjem, altså. Hei, hei. Jeg skal ha en medium pommes frites. Ja. Og en cola. Takk, takk. Takk skal du ha.
Altså, jeg kan ikke være den eneste som elsker Rusta rundt juletider. Se på de kule trærne. Vi kom til oss hjem igjen. Vi stoppet innom både Rusta, som dere så. Og så var vi en tur innom matbutikken for å handle litt mat. Og nå har vi kjøpt oss takeaway. Jeg har kjøpt kyllingtallerken, og Thomas kjøpt seg en hamburger. Og nå så sitter vi egentlig bare og spiser. Fluffy er veldig glad for at vi er hjemme igjen. Hun har savnet oss. Ja. Og så har hun lyst på maten min. Nå så driver vi og finner ut hva vi skal se på TV, for vi skal se på Skal vi danse etterpå. Men det begynner jo ikke enda. Klokka er 17:30. Eller snart 17:30. Og Skal vi danse begynner ikke før 19:30, så vi prøver å finne ut hva vi skal se på i mellomtida. Så resten av kvelden kommer vi til å se på Skal vi danse og Maskorama, som har begynt på NRK TV nå. Ja, nå skal vi i hvert fall bare spise og kose oss. Nå har det blitt søndag, og det er dagen etter. Klokka har blitt 2, og jeg sov ganske lenge i dag, noe som var utrolig deilig. Men jeg avslutta ikke vloggen i går, fordi det ble en ganske lat kveld på sofaen. Vi så jo som sagt på Skal vi danse og Maskorama, og så bare gikk vi og la oss etterpå. Men da tenkte jeg at jeg kunne vise dere hva vi kjøpte på IKEA. Det ble en veldig god del. Da kan vi begynne med litt julepapir som vi kjøpte, for vi hadde ikke så veldig mye julepapir hjemme. Kjøpte med et sånn skikkelig søtt print på. Nå tar jeg bare litt sånn random ting ut. Kjøpte jeg en juleduk, eller en sånn løpertopp på bordet. Oppvaskkost, en sånn til å vaske, hva heter det? Flasker, drikkeflasker med. Noen andre oppvaskbørster, fordi de var billige og vi trengte nye. En ny skjærefjøl, og en trepakk med små sånne skjærefjøler. Og så kjøpte vi to sånne store sånn ziplock-poser. For det bruker vi veldig mye. En stor pakke med servietter, litt kluter, en sånn firpakke med kluter. For der kjøpte vi batterier, for IKEA skal slutte å liksom selge batterier, eller produsere batterier. Så de skal bare selge det de har, og så slutte å produsere. Og jeg liker batteriene deres veldig godt. Jeg synes de holder ganske bra og lenge. Nå sitter jeg liksom og anbefaler batterier, men ja. Så da kjøpte vi to pakker med triple A, og to pakker med dobbelt A. Det lukter så godt nede i posen, for jeg kjøpte noe duftlys, som jeg alltid gjør på IKEA. To pakker med røde servietter, som jeg tenkte å ha til julaften og sånt. Telys, som lukter pepperkaker, og den beste lukten jeg kan lukte, så er det pepperkaker. Det som irriterer meg litt, at de hadde disse her kun i telys. Jeg bruker ikke så veldig mye telys, jeg bruker mest sånne lys i sånne glass. Og de har jo sånne lys i glass, men de hadde ikke den lukten her. I sånne. I hvert fall ikke som jeg så. Og jeg kunne ikke gå fra den her, for den lukter så godt. Så da ble det telys, derfor jeg brenner litt telys da. Og så kjøpte vi bare en sånn greie til å ha ved vasken vår på kjøkkenet. Så vi bare kan ha litt sånn, ja, koster og såpe og sånt oppi. Og så til slutt, den største tingen. Kjøpte jeg en svart lykt, som jeg skal ha stående ute på trappa med et LED-lys inni. For det tror jeg kan bli veldig koselig. Jeg hadde en sånn lykt stående nå i oktober med noe Halloween-pynt på. Og det ble utrolig koselig, så da tenkte jeg at jeg kjøper det her. For det er veldig koselig når det er mørkt ute, og bare ha et sånt stående. Så det ble brukt ganske mye penger på IKEA i går. Endte opp med å kjøpe litt ekstra ting enn det jeg egentlig skulle kjøpe. Men sånn som batteriene var greit å bare ta med seg når de skal slutte å selge de. Og duftlysene klarte jeg nesten ikke å gå fra. Det var i hvert fall det jeg tenkte å vise dere for denne vloggen. Jeg avslutter her nå, for nå er det jo bare søndag og jeg skal ingenting i dag. Jeg skal bare slappe av i dag og gjøre meg klar for en ny uke. Men jeg håper dere likte denne vloggen her. Gjerne gi den en tommel opp, gjerne kommenter og abonner. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!